Jeg heter Wenche. Jeg 35 år. Hvordan hørte du om Alt etter alltid? En kompis av meg som sa i fjor sommer at han trodde at det kunne være et bra opplegg for meg. Og kjente ikke så godt til det da, men da søkte jeg litt på nettet selv, og så så at dere skulle ha et 12-ukersprogram som startet i september. Hvorfor valgte du det 12-ukersprogrammet? Det var for å få den kostholdsveiledningen, samtidig som at man kom i gang med treninga. For du hadde gjort litt ting før. Kan du si litt om grunnen til at du var på leiting? Nei, jeg har jo prøvd, når jeg kommer til kosthold, så har jeg prøvd både lav karbo og lav kalori. Og så har jeg jo trenet hele tiden på stamina. Men jeg ønsket å begynne å trene en annen plass, for jeg sto mye på venteliste og sånn for å få plass på teamet. Og det her hadde jeg hørt var et bedre opplegg med at du hadde faste timer du gikk på. Det var, du hadde dine timer, det var ikke fullt. Og du ville ha oppfølging på kosthold, for du ville ned i vekt, og det, ja. Det var primært det. Det var primært det. Ja. Hva som var annerledes med 12-ukersprogrammet fra andre ting du har prøvd da? Mye kostholdet, at det var jo et veldig fornuftig kosthold. Man kan fortsette å spise hva man vil, men jeg ble veldig bevisst på å sette sammen, få nok proteiner, få nok karbohydrater, få nok fett. Ja. For det har man... Både på lav kalori og lav karbo, så får man ikke nok av alt. Nei. Var det noe, skulle du ta noe shake og sånne ting, eller var det, hvordan var det påstår det? På nei, lav karbo hadde jeg begynt med shake, så gikk jeg over til å bare spise lav karbo. Ja. Og på 12-ukersopplegget? Da følte jeg ikke at jeg var på noe diet i det hele tatt, for jeg bare spiste god mat og følte det som var, og det er jo sunt fornuft. Det er jo det alle vet. Ja. Men hvordan fikk du se forandringer da? Nei, jeg merket jo fort at jeg gikk ned i vekt. At jeg ble smalere. Men også med at man var kommet i gang med trening 3 ganger i uka, så blir man jo mjukere i kroppen og mer energi. Og, ja. Er det bare målt med vekt? Eller hvordan? Nei, det er også det er målinger på 12-ukersprogrammet med at du blir målt hver uke og får målt fettprosent og sammensetning av fett og ikke fettfri, altså fettfri masse. Hva som har forandret seg fra du begynte og til nå? I alt egentlig? Nei, først og fremst så vil jeg jo si at når jeg begynte så tenkte jeg at nå skal man gå ned i vekt og alt. Men ikke, jeg føler at jeg ikke har vært på en diet. Jeg har bare begynt å trene og har ja, stortrives med det. Kommer i god form og trener med fine folk. Og, ja. Et bra miljø her. Det er veldig bra miljø her. Så er det jo litt artig å kjenne på klærne at ja, de må byttes ut. Det ble litt dyrere. Det vært, ja da, det har vært litt ekstra utgifter. Hvor mye fett fjernet du på de 12 ukene? Jeg gikk ned 10 kilo fett på 12 uker. 20 smørpakker? 20 smørpakker. Er du fornøyd med det? Veldig. Siden, altså det er jo 3 måneder siden du var ferdig med 12-ukersprogrammet. Mm. Hva du gjorde etter programmet? Nei, da bare fortsette som før. Fortsette å trene og fortsette å spise. Det er vanlig medlem, selvsagt. Vanlig medlem, selvsagt. Ja. Ja. Er du fornøyd med det da? Veldig. Hva, de siste 3 månedene så har du ikke vært på 12-ukersprogrammet. Har du gått opp i vekt? Nei, jeg har jo fortsatt å gå ned, så har jeg jo tatt 8 smørpakker til. 4 kilo til. 4 kilo til. Ja. Og så har jeg jo fortsatt å gå opp i fettfri masse. Jeg gikk jo opp på 12-ukersprogrammet 5 kilo, og så har jeg tatt 2 kilo til. Så det er jo bra. Hvem synes du burde ta kontakt med Aktivt Alltid og hvorfor? Nei, alle egentlig. Det er jo... Men det er jo sånn klisjé. Det er klisjé, det passer for alle. Men de som ønsker å komme i form, få styrke av kroppen, og ønsker de å gå ned i vekt, så ta 12-ukersprogrammet og få en god kostholdsveiledning samtidig. Men sånn som i forhold til treningssenter, hva, altså mange sammenligner jo før de har vært der med, det er sikkert det som er treningssenter, men hvordan annerledes er det, vil du si? Jeg vil si at det er mer personlig. Det er som å ha en personlig trener 3 dager i uka.
samtidig som du trener i gruppe, som det blir en sosial ting. Så det er jo veldig bra. Har du endret livsstil? Det vil jeg si. Det er kanskje litt tidlig å si enda, men det er det du føler. Jeg føler det, ja.